Det var en gang en jente som het Mari. I 2004 dro hun på tur til Sør-Afrika for å se på de ville dyrene. Men så møtte Mari Aurelia, en gammel zulu-kvinne som kokte suppe til de foreldreløse barna, siden foreldrene deres var døde av AIDS. Mari dro hjem til Norge og begynte å verve faddere for å få penger til mat og klær til barna. Zulu-fadder var født. Sammen med venninnen Silvia dro hun tilbake til Sør-Afrika. Silvia ble igjen, men giftet seg der, og hun driver fortsatt Zulu-fadder. Vi har altså rett og slett holdt på i 17